I morgen sier fylkesrådet i Troms etter planen nei til å gå videre med sammenslåingen med Finnmark. Er det spikeren i kista for en region i nord, eller gir deg all makt til statsråden? Og ny og forsterket kritikk av Per Sandberg. KrF sier Stortinget må vurdere om de har tillit til statsråden når alle detaljer om hans Iran-besøk er lagt på bordet. Troms ønsket i utgangspunktet å slå seg sammen med Finnmark, men så sa et overveldende flertall i Finnmark nei til folk i en folkeavstemning. Og de nekta å stille med representanter i fellesnemnda, som skal ha ansvaret for prosessen. Da endret statsråd Mæland sammensetningen av fellesnemnda, slik at Troms kunne ordne opp alene. Men nå sier altså Troms nei til å bli med. Marit Arnstad, parlamentarisk leder i Senterpartiet, forklar om vedtaket som vil bli fattet i det ekstraordinære fylkestinget i morgen. Hva innebærer det? Ja, for det første så vil jeg si at det du beskriver er jo en prosess som stadig har endret seg, altså en, som har blitt ganske kaotisk etter hvert. Men det vedtaket som blir gjort i morgen, det vil jo si at Troms ikke vil påta seg noe ansvar for å prøve å tvinge Finnmark inn i en fusjon. Det skjønner jeg godt at Troms ikke vil. Fordi at det vil jo antagelig skape store sår mellom de to fylkene i lang tid fremover, dersom det ene fylket skal tvinge det andre. Så de overlater i grunn saken til regjeringen, og Senterpartiets holdning er jo også at regjeringen bør heller ikke tvinge Troms og Finnmark, når Finnmark gjennom en folkeavstemning så tydelig har sagt et klart og tydelig nei til sammenslåing. Så dette betyr at det blir ingen beslutningsdyktig fellesnemnd. Denne nemnda får rett og slett ingen medlemmer, og Geir Inge Sivertsen, leier i Troms og Finnmark Høyre. Det ønsket jo i utgangspunktet at Troms skulle fortsette arbeidet med sammenslåinga, men får altså ikke flertall. Hva gjør Høyre i Troms og Finnmark da? Ja, først har jeg bare lyst å replisere til Marit Arnstad, så det er ikke regjeringen reform. Det er Stortinget som to ganger har vedtatt regionreformen. Sivertsen, jeg må be deg prøve å snakke litt mer direkte inn i telefonrøret, for det var litt vanskelig å høre det. Jeg skal prøve den. Bare en liten replikk til Arnstad først. Det er altså Stortinget som to ganger har gjort vedtak om regionsammenslåing og sammenslåing av Troms og Finnmark. Men nå er det jo slik at fylkestinget i Troms i morgen skal ta opp saken på nytt igjen i lys av at Finnmark ikke ønsker å oppnevne representanter, og Høyre mener jo at prosessen må gjennomføres slik at Stortingets vedtak gjennomføres. Så vi har uttalt at vi er beredt til å kjøre prosessen videre, men vi forstår jo at det er krevende å gjennomføre den uten at Finnmark er til stede. Marit Arnstad, altså det vedtaket som ditt parti nå er med på å gjøre, der i dette vedtaket så gir det regjeringen og kommunalministeren ansvaret for de viktigste stegene fremover. De, altså kommunaldepartementet, får fullmakt til å utpeke valgstyret, innkalle fylkesting, lage økonomiplan for det nye fylket. Hvorfor ønsker Senterpartiet å overlate så mye makt til Oslo? Nei, altså Troms fylkesting kommer til å gjøre et vedtak der de da også viser hva er det som må gjøres fremover dersom det skal skje en sammenslåing. Og der ber en kommunaldepartementet gjøre disse oppgavene. Ja, de ønsker ikke å ta den jobben selv, fordi de ønsker ikke å overkjøre Finnmark i et sånt spørsmål, og det forstår jeg veldig godt. Så er det sånn at når den saken kommer på statsrådens bord, så kommer Senterpartiet til å bringe den inn i Stortinget. Fordi at vi mener heller ikke at regjeringen bør overkjøre Finnmark når finnmarkingene har sagt nei. Men mitt poeng, Arnstad, var at når det ikke tek ansvar lokalt, så er Senterpartiet sitt svar å overlate disse viktige oppgavene til Oslo. Nei, Senterpartiets svar er at da bør vi ta saken opp i Stortinget igjen, og så bør vi sette en stopper for denne uverdige forsøket på tvangssammenslåing som det her utgjør. Dagsavisen har jo hatt... Det er ikke flertall for dette i Stortinget. Ja, men jo... Og det som står faktisk i vedtaket er jo at det ber statsråd Mæland ta ansvar for det. Men det er ikke riktig så enkelt. Fordi at for det første har vi hatt en avisgjennomgang i sommer som har vist hvilket politisk spill og hvilken hestehandel det her diskusjonene mellom Venstre, KrF, Høyre og FRP egentlig var. Det var tenk på et tall, sa Geir Toskedal fra KrF, og det tror jeg faktisk det var. Og det betyr at denne saken er jo dårlig utredet, og vi kommer til å ta for oss nemlig det. Den er dårligere utredet enn det et middels samferdselsprosjekt i enhver norsk kommune vil være. Og sånn kan du ikke ha det når det gjelder et spørsmål som er så viktig for storting og regjering og for de to fylkene det angår. Det andre er jo
Og det er også en liten tvist, at det som gjorde at KrF i sin tid gikk inn for det, det var jo løftet om at det skulle komme oppgaver. Nå er det jo sånn at regjeringen har fått en frist til 15. oktober til å legge frem de oppgavene. Og nå har KrF en sjanse til faktisk å være, til å ta ansvar, til å gjøre om det her vedtaket, og også til å se nøye på om det kommer noen oppgaver fra regjeringens side, før de eventuelt tar stilling til, til saken på nytt. Før, så er det ingenting som tyder på at KrF kommer til å endre syn, og Geir Inge Sivertsen med prøve å få det med igjen. Altså, det ønsket jo i utgangspunktet at Troms skulle bestemme denne sammenslåingen helt alene. Ville det vært rettferdig? Nei, det er ikke korrekt. Vi har hele tiden lagt til grunn at det skulle være to likeverdige parter i fellesnemnd, og slik forutsetninger også i inndelingsloven er. Men når Finnmark da sa nei, så ønskte Troms og Finnmark Høyre at prosessen skulle gå videre slik statsråd Mæland også ønskte. Vi uttalte fra ledelsen i Troms og Finnmark i en kronikk tidligere i sommer at vi ser at det er særdeles krevende å gjennomføre denne prosessen uten Finnmark. Men samtidig så er det slik at vi også erkjenner at vi må ta et ansvar. Det er altså fylkeskommunale ansatte som skal plasseres i en ny organisasjon. Det er en rekke fylkeskommunale tjenester som må ivaretas i dette vakuumet som nå har oppstått i og med at man ikke har et ønske om å tiltre fellesnemnda. Så i lyset av det så har vi sagt at vi er beredt til å ta ansvar, men vi er jo enige med fylkesrådet i Troms om at dette kommer til å bli en krevende sak, så derfor har vi sagt å stille oss bak fylkesrådet om at det arbeidet som nå må gjøres, det må være begrenset til de helt mest elementære og de enkle, nødvendige oppgavene, slik som det også er skissert i innstillingen. Så betyr det at det vil stemme for flertallet sin innstilling og ikke bli med, at heller ikke Høyre ønsker å bli med denne fellesnemnda? Vi tar til etterretning at det kommer til å bli krevende å gjennomføre dette uten Finnmark, og på den måten så stiller vi oss, eller har vi forståelse for at Fylkesrådet i Troms innstiller slik, men vi har nok en annen forslag. Vi ønsker ikke at det er departementet som skal overta dette ansvaret. Dette ansvaret er tillagt de folkevalgte politikerne i Troms og Finnmark, og vi er beredt til å gjennomføre disse fem konkrete tiltakene som nå er beskrevet i innstillingen. Og det mener vi at fellesnemnda i de to fylkene, eller av Troms, da, eller flertallet i fellesnemnda, skal gjennomføre, og ikke statsråden. Men bare for å forklare det, det vil stemme mot flertallet i morgen? Vi vil stemme mot flertallets forslag slik som det nå er lagt frem, og vil komme med en alternativ innstilling der vi stiller oss bak fylkesrådet om at det er krevende å gjennomføre det uten Finnmark, men at vi er beredt til å gjøre de fem oppgavene som er skissert konkret i innstillingen til fylkestinget i morgen. Forstår. Altså, det vil være så ødeleggende dersom Troms i en sånn situasjon skulle stille seg i en sånn situasjon at de faktisk tvinger Finnmark som har sagt nei. Altså, det kommer til å gjøre Troms og Finnmark fylkeskommune til en slagmark i tida fremover og skape store sår i lang tid fremover. Jeg er overbevist om at denne saken kommer til å bli en stor sak i Stortinget i høst. Og jeg tror at nå har Stortinget en mulighet til å sette stopper for det her kaoset. KrF har en mulighet til å ta ansvaret, og utifra det KrF og Venstre sier også i avisene, så har jo det her vært et prosjekt som hele tiden har vært preget av kaos, der du heller ikke har utredet godt nok det du har vedtatt mellom de fire partiene. Så hestehandelen som er inngått mellom FRP, Høyre og KrF og Venstre, det har du nå en mulighet til å løse opp igjen, og jeg tror det er stor sjanse for at det skjer i Stortinget i høst. Arnstad, jeg forutsetter at Arnstad er enig i at Stortinget to ganger har gjort vedtak. Det er et flertall i Norges viktigste og fremste folkevalgte organ som har gjort dette vedtaket. Og jeg forutsetter at Arnstad også er enig i at statsråden og departementet har en oppgave å følge opp Stortingets vedtak. Du kan ikke forutsette hva jeg mener. Jeg har bestandig vært imot denne tvangssammenslåingen. Jeg kommer til å kjempe imot det så lenge det går. Må jeg faktisk knipe debatten. Geir Inge Sivertsen og Marit Arnstad, takk for at det var med i Politisk kvarter.